venstre til krøn og 120 til 1 høyre i veidelet. 1 høyre. Og så er det den her i veidelet, så er det lang krøn. 40 til 5 venstre pluss 200. Her så er det 6 venstre med løft. 60 til 4 venstre. 6 venstre med løft til 4 venstre minus. 4 venstre minus over krøn, 50. 4 venstre i 2 høyre. 4 venstre i 2 høyre. Stein på inneren. 40. Krøn til 4 venstre. Åpner over krøn 80. 4 venstre. 5 høyre. Over 2 krøn. 50 til hårmål venstre. 5 venstre pluss 100. Og så er det krøn 50 til 2 venstre halvlang. Det er her oppe, så er det over krøn til 2 venstre halvlang til 4 høyre minus. To høyre minus her borte, 120. Fire høyre pluss 100. 4 venstre minus halvlang, 180. Krøn 200. Lite krøn med M-skilt 350. Nytt krøn 220. Og så er det til 1 høyre i veidelet her oppe på asfalt. 1 høyre. 1 høyre i veidelet over på asfalt. Stein på inneren. 300. Høyre minus 400. Forbi veidelet. Over lite krøn og 150. 5 venstre pluss over lite krøn 60 til 5 høyre. 5 venstre pluss over lite krøn til 5 høyre. 300. 5 venstre til 5 høyre. Og så 300. Så er det hårmål venstre i veidelet. 100. Og så er det åpen 1 høyre i veidelet over på grus her borte. 50. Og så er det til 3 høyre minus med stein på inneren, 50 til 4 venstre minus halvlang, åpner over krøn, 40. 2 høyre halvlang, 150. Lite krøn, 250. Krøn med M-skilt, 400. Og så er det lyft. Det her, skilt. Og så er det åpen hårnål venstre i veidelet her borte. Det er veldig bra runder. Så er det 200 etter dette. Så kommer åpen 1 venstre i veidelet med stuppe på inneren her borte. Åpen 1 venstre. Stuppe på inneren. Så er det krøn 200. Så er det løft 180. Så kommer det varning, bromsa, langt krøn, 30 til 1 høyre. Det er 1 høyre her, bare bremse over krøn. Til 1 høyre. Det er veldig bra runde. Lite krøn 150 til 4 venstre 50. Så er det varning. Ja, 2 venstre etter her. 2 venstre her. Så er det i 4 høyre. Oi. Åpen 1 venstre her. Oi. Faen, det var bifeil. Åpen, og så er det 1 venstre til 2 høyre. 2 høyre. Så er det 2 høyre pluss 200 her borte. 2 høyre her, 2 høyre. Det er jo ikke veien, vet du. Og så er det 1 venstre i veidelet her borte, 500. 1 venstre minus i veidelet, 500. Så kommer det en dobbel varning etter disse 500 som kommer nå. Der er det hinder, hold venstre 80 til nytt krøn 100 og løft 250. Altså dobbel varning, hinder, det vil si sjikane. Hold venstre, inngang venstre.
Så er det løft 250. Så er det en høyre i veidelet over på asfalt. Og 300 etter denne. 5 venstre minus med M-skilt 120. 5 venstre minus her borte her. Og 120 etter det. 4 høyre 80. 5 høyre pluss 200. 5 høyre pluss 300. 5 venstre pluss 200. Det er åpen en høyre i veidelet. Åpen en høyre i veidelet. Og så er det 120. 4 høyre minus 20. Det er en høyre i neste veidelet. En høyre her. Over på grus. Og 200. 2 venstre minus åpner over krøn til 4 høyre 200. 2 venstre minus. Og så er det til 4 høyre over krøn. Sånn ja. Så er det varning. 2 høyre minus rundt 3. 200. 2 høyre her. Så er det en venstre, altså 200, og en venstre i neste veidele. Hinder på innover, eller ball innover. 150. Så er det en venstre med hinder på innover. En venstre. En høyre her borte. Hinder på innover. Så kommer det varning. Usynlig 2 høyre til usynlig 2 venstre. 2 høyre til usynlig 2 venstre her. I veidelet. Sånn ja. Og så var det her. 2 høyre til 2 venstre. Sorry, det er mer som er sent. Så er det krøn 180 og krøn 150. Og så er det varning etter dette. Krøn 40 til en høyre i veidelet. Krøn her og en høyre i veidelet. Må bremse der, bremse der. Åja, sorry. En høyre i veidelet. Over. 6 venstre ved hus, 400. Så er det varning. Langt krøn, det er helt der borte. 40 til 2 venstre pluss. Når du kommer over krøn, så må du begynne å bremse. Eller før krøn, så må du begynne å bremse. Brems. Så er det til 2 venstre her. Ja, kom an. Og så er det 3 venstre halvlang, 60. Til 3 høyre minus halvlang og 100. Og mål og 250. 3 høyre minus halvlang. Så er det bare 100 og 250. Oi, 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 det er bra, Rune. Fy faen, Rune har fett. 07.30. Ja, det er godt.